cupfinale, at mye står på spill. Alt I alt synes jeg det var en underholdningspost helt, helt på topp. Sogndal avverger igjen, det var mye bra forsvarsspill å se der. I alle fall I svært store deler av kampen. Så stikker Neil McLeod til Bjørn Tronstad, som kommer seg ganske bra fri, og den ballen har ikke Steinar Aase problemet med å sette I mål. Det gått 20 minutter av omgang nummer 2. Brann altså I teten med 1-0, skårer Steinar Aase, vi ser situasjonen om igjen her. Halvklaring, og Steinar har hele målet for seg selv, til og med nettet som han hopper opp I begeistring. Så får vi corner. Gunnar Håre legger inn. Heading, Knut Kristiansen over Jan Knutsen I brandmålet, og dermed det utligning. Enorm jubel blant de mange tusen Sogndal tilhengere selvfølgelig. Vi ser corneren komme om igjen her. Legger merke til at Jan Knutsen I brandmålet muligens noe dekket. Det kan kanskje fra denne vinkelen se noe enkelt ut. Men jeg tror at Jan var det. Ut fra Leon Hovland, som vel ikke gjorde noen feil I Sogndal-målet. Rolf Navarsete foran ham, synes jeg spilte en fin stopperkamp. Men så kommer Bjørn Tronstad. Har nesten hele feltet for seg selv. Setter ballen inn forbi Hovland, som ikke kan noe gjøre, og ser nå på Tronstad. Offrer både bukse og trøye og branddrakt og alt, og nesten livet. Her han får hele gjengen av lagkammerater over seg I en blanding av gress og søl og sagflis. Vi ser det om igjen her. Det bare 4 minutter igjen av kampen, og Brann